Du har jo fått med det her for lenge siden, men de som hører på, det endringer I kunstinstallasjonen på BBU her på Fornebu. Det derfor jeg her. Altså, jeg ble så utrolig glad for den gode ideen din. Det var ikke det jeg hadde tenkt, men jeg, ja, du vil jo kanskje si det selv. Nei, jeg synes det fint, men du, jeg kan si kort at du tok kontakt med meg, og vi chatte jo litt innmeldet om her og der, og spørsmålet går og sånt, og så bare sånn, så tok du kontakt, kjempehyggelig, bare, jeg har lyst til å male, sende over noen bilder eller noe sånt. Så faen, send noen bilder, jeg har jo ikke noen fine bilder. Altså. Jeg måtte jo mase litt på deg også. Men, så jeg tenkte sånn bare, for faen, men, hva har jeg egentlig å by på der? Så måtte jeg helt tilbake til 2012. Ja. For faen, altså. Men det spiller ingen rolle, som vi snakket om sist også, dette med tidløshet, det jeg opptatt av. Det spiller ikke så stor rolle når vi gjør det, det når vi skal se tilbake I tiden, da det viktig. Så jeg fikk tenning når jeg så det fotoet. For du spurte meg, har du noen bilder av deg I helprofil, altså fra topp til tå? Jeg har jo ingen bilder, du ser skoene mine til månen min. Men det skal vi ta etterpå. Ja, så, det var, så sendte vi et par, og så bare hørte vi ikke noe fra hverandre på et par uker, og så plutselig sendte vi over bare bang, det som henger bak meg her nå, ferdig. Ja. Jævlig fett. Oil on canvas. Tusen takk. Nei, jo, vær så god. Og selv takk, jeg maler det fordi du så fet å gjøre denne fete jobben her. Og ja, det jo sånn, jeg maler og lager kunst, så går jeg etter når jeg får lyst. Og ja, min grunnidé var egentlig å male et sånt stort portrett av det, sånn som Munch maler sine tjommier. Og det har jeg tenkt å gjøre med mine tjommier da, og da du en av dem på en måte. Jeg har allerede malt Erlend Øye I 2 meter, og jeg har tenkt å gjøre det med deg også. Så dette egentlig bare en forsmak da. Fy faen, jeg så beæret. Jeg veldig dårlig på å respondere på sånne ting her, fordi jeg kjenner meg helt varm innvendig. Stas for meg. Jeg veldig stolt over maleriet selv, og... Veldig stolt over å få lov til å være her og promotere meg selv som maler. Sist var det mye saus, det kan vi godt snakke om nå også. Men jeg jo, og sier jo det da, jeg først og fremst kunstner og musiker. Og det med maleriene for meg har bare vært en gledeskarusell uten lignende. Altså, ja, utrolig stas å komme inn I det faget og kunne bry seg om det. Og ja, folk liker mine malerier og trykk. Så... veldig, veldig stolt over den delen av det at jeg greier å bli en maler og mitt mål å bli en av Norges kuleste malere gjennom tiden du definitivt I rute for å si sånn ja. Jeg digger det, altså, jeg har sett, du har sendt meg mange andre ting du har gjort også, bare at du har, men har du gjort dette lenge eller det liksom selvlært liksom det siste? Det på en måte selvlært, jeg har en mester som jeg får råd av som han heter Arvid Pettersen han var rektor på kunsthøyskolen I Oslo I mange år fantastisk maler. Han snakker jeg litt med. Og han min stedsvigerfar. Så veldig, veldig, veldig avhengig av han fylte 80 år nå, på nyttårsaften faktisk. Ja, legende. Og hadde stor utstilling på Kode. Så han bør alle sjekke ut Arvid Pettersen. Han stor her I Oslo. Han bodde her I mange år. Men jeg har litt snakk med han, men ellers jeg mest selvlært. Ja. Autodidakt, eller audiodidakt, så det heter. Og veldig opptatt av Munch. Edvard Munch, og egentlig den perioden han holdt på. Hvorfor det? Jeg mener det peak I verden, egentlig. Som på maleri. Der det få andre som I nærheten. Håndverket? Det liksom ideen, og nå kan man nørde veldig. For du kan si, du har Odd Nerdrum og de da, som de har jo løftet denne kunstdebatten veldig. Og de snakker om Kant versus Aristoteles tankegang. Og det som med Munch da, spør du meg, og noen av, og også Karsten, Ludvig Karsten kan du også si det om, de faller hverken mellom fugl eller fisk. De hverken kantiantiske 100% eller 100% aristoteliske da, spør du meg. Jeg kan ikke forlange at du forstår hva jeg mener med det, men hvis du tenker at kantiansk kunst det det vi har nå med sånn white cubes, der du på en måte ikke trenger noe malerisk talent for å lage kul kunst. Det kan bare være en idé. Aristotelisk skole mer sånn som Odd Nerdrum, og de veldig opptatt av at du skal gjøre det teknisk sett veldig bra, og det skal passe med fargen, etc. etc. På legmannsspråk da, kan du si at det abstrakt. Versus figurativ på en måte, ja. Yes. Men ikke helt det heller. Men ja, vi la oss... Pointet at jeg og Munch og Karsten da, hvis jeg kan få lov til å si de tre malerne I Norge, så vi uenige med det. Jeg ikke enig med at det hverken Kant eller Aristoteles som svaret på en måte. Jeg mener at Munch ligger I midten.
han er både veldig dyktig, men han er også, alt han gjør blir kunst, spør du meg. Så, og det er umulig å si at han bare er en moderne kunstner på en måte. Jeg mener at der som på samme måte som at rock stopper opp med Varg VM. Nei, ikke Varg VM, Varg Vikernes. Unnskyld. Varg VM, ja. Shout out til Varg VM. Ja, shout out til Varg Vikernes for det. Nei, men rocken i hele verden stopper med han, spør du meg. Og malekunsten stopper, ja, egentlig med Ludvig Karsten da. Eller med Munch. Munch levde jo faktisk lengre enn Ludvig. Ja, i løpet av samtidig, ja. Ja, Munch var litt eldre enn Ludvig, men, og malte Ludvig høyt. Men de ble jo bittre fiender. Han var jo en veldig sånn, han irriterte på seg gråstein, han Ludvig Karsten der. Du vet det bildet av Munch når han prøver å skyte en kis ut vinduet. Da er det jo Ludvig Karsten han prøver å skyte. Er det det? Ja, ja. Så, og han Ludvig Karsten, han var alkis og døde i en trappoppgang i Paris. Sant? Han var på fylla der. Han var jo kompis med Picasso og alle. Han Ludvig Karsten. For en måte å gå ut av livet på. Legende. Syke legender. Fantastiske malere. Mm. Veldig inspirerende for meg. Jeg prøver å følge de i skole. Mm. Som ikke er nærdrumsskolen, helt aristotelisk, og heller ikke kantiansk med at det er bæsj i en kube liksom, et eller annet sted. Mm. Det må på en måte være et maleri, men det er også viktig at det er en idé, og kunstneren hever vi høyt. Alt Munch tar blir kunst, på en måte. Mm. Det er jo aristotelsen er litt uenig. De ser på hvert eneste verk om det er nice eller ikke nice, på en måte, slik jeg tolker det. Og så avgjør de om det er bra kunst derav. Jeg avgjør det mer med signaturen. Mm. Og det er jo, ja, min sånn der inntrykk fra utsiden av, fra kunstverden, så virker så mye av den moderne kunsten vi snakker om, abstrakt, disse tingene hvor du ikke trenger å kunne tegne en hånd, eller male en hånd, eller tegne noe som ligner på naturen i det hele tatt. Mm. Som et helt vilde eksempel, at man tar gaffateip og limer opp en banan, ja, på veggen. Ja, selger det for masse penger. Fotografier, det er skriblerier, det er absurd, men også mye sånn der. Det virker for meg fra utsiden at det er veldig mye som er ment også for å provosere, mm, være tankevekkende, og mye stille spørsmål, hva er egentlig kunst? Mm. Ikke sant? Så plutselig flytter du den dit, og så tror du den der, nå er det kunst, det skaper debatt, men at den der sjokk, at moderne kunst har en eller annen sånn, et premiss, at hvis sjokkeffektene ikke er tilstrekkelig, så blir også responsen deretter, og når det er den sjokkeffekten, da det går litt inflasjon, at alle prøver å være kontroversielle, provoserende, og overgå hverandre, så plutselig blir det, det er ikke noen flere ideer igjen. Hvor skal denne type kunst gå når alle ideene er brukt opp, og det er ingen som blir provosert lenger av å se noen sånne greier på gulvet? Nettopp. Ja. Det kanskje poenget. Det figurative gjør et lite comeback i... Det gjør det. Ja. Og det var helt bevisst for meg når jeg begynte å male. Så når jeg hadde min første utstilling i maleriet, jeg tror det var i 2016, da var ikke det mange andre som hadde sånne fargerike figurative bilder sånn, i den stilen jeg gjør, og i hvert fall ikke i olje. Mhm. Så det er jeg også veldig stolt av, at malerisk, historisk i Norge, så er jeg, ja, på stell. Men skal du faktisk begynne å selge og sånt? Jeg selger jo allerede masse maleri. Ja, ja, ja. Hvordan gjør du det? Finn, eller? Nei, jeg har et galleri, et av Norges beste galleri, Solli Bruk, som ligger i nærheten av Sarpsborg, bare en liten halvtime fra Oslo. Ah, helt ærlig da? Ja. De reachet ut til meg allerede tidlig i min karriere, og har bedt om å få bilder, og det er der jeg har solgt absolutt mest bilder. Wow, men hvem er det som drar til Sarpsborg for å kjøpe kunst da? De er tredje generasjons galleri, og der har stiller Magne Furul og Folmen ut, Dronning Sonja, okay, alle er der. Okay. Og jeg er veldig stolt at de siste par årene så har jeg vært en av de som selger mest der. Wow. Så veldig stas, og i år skal jeg ha min første ordentlige utstilling der. Oi. Så det er også viktig at jeg pitcher nå. Det er i oktober, tror jeg det var. Men det kommer du til å få vite nøyaktig, det skal jeg promotere godt. Jeg skal også være festivalkunstner i Elverum, på Elverum-festspillene i august. Aha. Så da skal jeg ta med meg 30 bilder dit, og lage Vindenes-style der oppe. Så det blir også spennende. Jeg får disse mulighetene, jeg er helt utrolig takknemlig, og vil bruke anledningen til å takke alle som kjøper mine malerier og trykk. Men jeg vil jo også si at dere er smarte, for at det trykkes jo bitcoin, og de er veldig mye verdt. Men hvis strømmen går, så er ikke de så mye verdt. Et Vindenes-maleri, det kan du ikke dele opp.
enten har du det, eller så har du det ikke. Mm. Og ja, jeg skulle ønske jeg hadde et Munch-maleri nå, eller et Karsten-maleri, eller noen av mine favoritter. Så jeg vil bare anbefale alle, tenk på barnebarna, kjøp Vindenes. Hva sånn prissjikt er det? For dette er sikkert mange som lurer på, som er typ 99% av de som hører på, er jo ikke innvidd i kunstverden i hele tatt, men synes kanskje det gjør det gøy ut. Og da kan det være sånn at mange har et sånt forhold til sånn, om ikke de har kommet dit enn at de begynner å lete etter kunst som, som passer inn i hjemmet, og som de liker, og som de finner meninger. Men det er mange som bare sånn, jeg liker deg, Aksel. Jeg har lyst til å backe deg. Jeg har lyst til å investere. Jeg har lyst til å kjøpe et maleri av deg på veggen. Kjør på, back meg. Back leden. Med den inngangen, og så hva prissjiktet snakker vi egentlig om? Her kan du si noe sånn. Ja, det kommer jo an på hvor stor, det går veldig mye på hvor stort maleriet er, om det er en original eller om det er et trykk. Trykken er jo billigere. Og det, jeg har jo malt for eksempel Damstredet, en Oslogat, det er mitt mest populære trykk. Nå har jeg akkurat kommet med et nytt trykk av det samme stredet, som er et nytt maleri som jeg lager trykk av. Mm. Og det koster jo cirka 4,500 for ett trykk. Men selve originalmaleriet er det, og jeg er ikke noe spesielt dyr på originalen heller, men det koster rundt 30,000 eller noe sånt. Ja. Så det kommer an på hvor stort det er. Men foreløpig er jo Vindenes veldig rimelig, sammenlignet med andre kunstnere. Og jeg er jo ikke der at jeg føler meg tidlig i kunstkarrieren, men veldig, vil bare bruke anledning til å promotere meg, for jeg tror det er smart av folk å få seg en Vindenes. Mm. Det er færre Vindeneser i verden enn det er bitcoins. Tenk på det. Tenk hvor mye en bitcoin koster. Det er færre Vindeneser. Så, men igjen, for at jeg skal kunne lage god kunst og sånn, så har jeg erfaringen, det spiller egentlig ikke rolle om det er musikk eller maleri. Jeg klarer ikke å bare gjøre det på bestilling, skjønner du? Det er det som er så gledens. Mm. Man må gå etter, når man får lyst, det er da det blir bra. Det er da det blir bra, og man må prøve å lage historier til malerien, et cetera, et cetera. Så det er det som er min jobb å gjøre. Og det er jo da ment for at det skal da spre glede til andre. Mm. Og ja, for meg er det målet med maleriene mine at de skal kunne spre glede, eller at folk skal få noe igjen av det, og kunne se på det i timesvis uten å bli lei. Det er det jeg prøver på. Erling Kagge har jo samlet mye kunst, og han skal stille ut dette her, blant annet Kode i Bergen, og andre steder rundt omkring i landet i år, tror jeg. Han kommer til podcasten hit, og vi skal snakke om, han har også skrevet en bok som heter Kunsten og samle kunst. Mm-hmm. Og jeg har bladdet litt i den, ikke gått så nøye i den, men det er... Kul bok! Ja. Så der, og der er det veldig mye bilder av kunsten hans, som man kan se på utstillingen, så på hva han, og du får en veldig sånn inntrykk av hva han har samlet opp gjennom mange tiår nå. Mm. Utrolig fascinerende, og så snakker han også på et språk som jeg forstår, og du som hører på forstår, sånn typ, hvor begynner man? Hvor mye penger må man ha? Hva skal man se etter? Og liksom det første så har han et par sånn tommelfingerregler, sånn, ikke let etter kunst for investeringens del. Nei. Finn noe du, bare sånn, dette her av en eller annen grunn, dette synes jeg var interessant og gøy. Helt morsomt, altså, tankevekkende, rørende, spirituelt, samme faen. Mm. Finn noe du synes er interessant, og så er du også litt inne på hvor skal du gå i en gallerier, fort dyrt, og hvor er liksom det største konkurranse for å få tak i ting, og på auksjoner på dagtid, mye lettere å få tak i ting enn et galleri på en lørdag i Oslo. Ja. Så det er veldig mange, og der er det... Ikke minst, bli kjent med kunstnere, det er veldig smart. Ja. Og mange tenker jo at det er en terskel inn der, i den verden der, men man trenger ikke nødvendigvis å ha så mye penger til å starte med, og mange synes det er kanskje hardt å sette av 20-30 tusen når økonomien er stram, for å ha en Vindenes på veggen da. Så det blir motiverende person som kommer. Det kommer an på hvilken situasjon man er i. Skal de 20-30 tusen bare stå i en bank uansett, så er det mye bedre å det må jo nevnes. Først og fremst må du alltid når du skal kjøpe kunst, kjøpe ting du selv liker. Det er veldig smart. Ja. Det du sier med å kjøpe for å investere, det er helt riktig, det er usmart. Men man må gå etter det man liker, og da, i dagens tid med de pengene vi har, så er det veldig mye smartere å ha noe på veggen, så du i hvert fall får glede av det, i verste fall. Da har du i hvert fall fått glede av det og sett på det i alle år. Men hvis du bare har de 20 000 kroner i banken, så er det ganske mange prosent hvert år som bare forsvinner rett og slett. Det blir verdiløst. Så det er jo det som var mitt poeng med å kjøpe Vindenes. Det spiller ingen rolle. Kjøp kunst du liker. Det er mye bedre enn å ha poengene i banken. Mm. Greit nok. Kanskje du kan være uheldig, kanskje det ikke er en god investering, kanskje Vindenes blir det teiteste å eie om 100 år. Det brennes på fly på bossbanen, og det var en elendig investering. Men da har du i hvert fall fått noe glede av det. Men det finnes jo også en sjanse for at
Det er motsatt. Ah, det er ikke så mange vindeneser i omløp. Ah, det blir veldig populært. Mm. Da er det veldig hyggelig for dine barnebarn. Så da er det vinn, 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 vinn. Og ikke nok med det, det hjelper også kunstneren. For at vi skal få et kult samfunn, så trenger vi sterke kunstnere som skaper fete ting, og som har fete ideer, og som sprer fet glede. Det prøver jo jeg å bidra med i samfunnet. Mm. Og så skal man tenke på samfunnet, så noen ganger kan det være greit å gi til fattigkassen, og så videre, der trengs det penger, men det trengs også i gledeskapingen og i gledespredingen. Mm. Og da må man gi penger til fete kunstnere. Jeg for eksempel får ikke så særlig mye penger fra staten, fordi at jeg er elendig på å søke, og synes det er et helsikes stress. Og har av og til ansatt andre folk til å søke for meg, og da har vi vært lykkelige noen ganger, men ja, vinningen går litt opp i spinningen. Mm. Det kuleste for meg hadde jo vært hvis det samme skjedde med meg som skjedde med Munch. Han fikk jo Ernst Thiel på den tiden, altså han var svensk, dypestaten, jobbet med Wallenbergerne. Steikende rik. Og du kan fremdeles dra til det Ernst galleri i Stockholm, det er nå blitt et ordentlig galleri, det er noen av de beste Munch-bildene her. Mm. Og han gikk inn og bare ble en, hva er det heter, en proton, eller altså... Elektron, proton, nøytron? Nei, ja, det er feil ord. Patron, sant? Altså en misær, eller hva det heter, hjelper kunstnere, skjønner du? Mm. Så det var det som gjorde at Munch, ja, fikk opp sitt, altså sin verdi av sine bilder. Det var for at denne rike svensken Ernst Thiel gikk inn og virkelig kjøpte, sammen med mange andre rike også, cirka samtidig fant interessen. Men det var han Ernst Thiel som virkelig, ja, og han har Munch også malt da, et fantastisk bilde. Men ja, og det gjorde jo at Munch fikk en frihet til å kunne bygge, ha det store huset på Ekeli og så videre og så videre. Og han nå er den kunstneriske skatten vårt samfunn nyter godt av hver eneste dag. Mm. Så det er en vinn-vinn-situasjon for mange. Men er det et dreiningspunkt for deg og ditt liv nå, at du legger mer og mer tid i kunst og maling enn du gjør i musikk? Nei. Ikke? Fordi at for meg er det komboen, og jeg er helt avhengig av den musikken. Jeg elsker jo det for mye. Og når jeg blir eldre og ikke kan hoppe rundt på scenen og sånn, så kan det hende at jeg klarer å la være med den jeg er helt drug-addicted til å spille konserter. Mm. Jeg synes det er vanskelig nå når vi har 6 måneder fri fra konserter. Forklar, hvordan utspiller det seg? Hvorfor det? Jeg bare elsker å være oppe på scenen og spille konsert. Så nå, igjen, har jeg en ny single. Kjør du? Ja. Den er mye bedre enn den vi hadde sist. Vi har begynt å jobbe med en ny produsent. Ja. Vi har jobbet kjempehardt siden sist. Ja. For vi, det forrige platen vi laget vi litt fort. Nå hadde vi lyst til å lage en litt nøyaktig plate. Mm. Så nå denne låten som kommer nå 8. mars. Jeg vet ikke om denne episoden har kommet ut da. Men, jo da. Ja. Ja. 8. mars må folk gå inn og støtte Kakman og Fakka. Kommer det en ny jævlig fet låt som heter Sorry, F-Boys Confession. Fuckboys Confession? Ja, Fuckboys Confession. Ok, hva ligger i titelen? Nei, det handler jo om... Fuckboys? Ja, på en måte. Alle kan være en fuckboy, skjønner du. Det er mange som sliter med å si sorry. Det er det det handler om. Mm, at fuckboyen må manne seg opp og si sorry? Mm. For det kan være så mangt. Ja. Men igjen, det handler litt om å være sterk. Mm. Så det er ikke en helt sånn... Det er ikke en helt personlig låt, men samtidig personlig, skjønner du. Vi prøver å lage litt sånn... litt større låter noen ganger, hvis vi er heldige, får vi det til litt sånn som med Forever Alone, at vi snakker litt mer om samfunnet på en måte, ja, ja, ja. Samtidig som det er om en, og det er litt det vi har prøvd på i denne Sorry-låten, og jeg føler samfunnet har behov for mer sorry da. Så da har jeg lyst til å, i den sangen så synger alle sorry, og da blir det på en måte en manifestasjon uansett for de som kommer og ser på. Så jeg tvinger